Etter trussel om politianmeldelse fra barneombudet har nå Jehovas vitner sendt ut et brev til alle sine menigheter der man viser til barneloven og anbefaler foreldre å bruke klaps overfor barna i stedet for ris. Og Einar Skjærsilden i Jehovas vitner, hvordan definerer dere da egentlig dette begrepet klaps? Ja, altså klaps, det er vel da helst et slags rammebegrep som kan innbefatte så mye. Akkurat, som for eksempel hva da? Ja, som for eksempel fik, smekk, dask, dusk, bank, deis, delg, deng, dreis, dult, duns, hogg, klask, knert, knups, rapp, smeis, støt, støyt, trykk, trøkk, døyt, dust, blåveis, killevink, kinnhest, knehøne, lårhane, spring, skalle, nesestyver, karamell, lusing, gapestøkk, strekk, benk, steil og hjul, pisking, juling, juling og alt dette her, hva er da forskjellen på dette og ris? Ja, altså ris, det er jo mat. Og nå.